På 1600-1700-tallet hadde han Isaac Newton en teori om at jorda var ikke var helt kuleformet, men den var litt flattrakt rundt polene. Det var ikke før Struves meridianbue ble målt svært nøyaktig over så lang tid at man kanskje hadde det endelige nøyaktige beviset over så lang avstand. Struves meridianbue er et nett av trekanter med målepunkt ute i terrenget. Det blir målt fra Svartehavet i sør til Hammerfest i nord. Og det er merket med ulike vardder og merker ute i terrenget. Samtidig så blir det målt med astronomiske observasjoner for å finne ut hvor på jorda man var, og man kunne finne nøyaktig posisjon og buegrader av de her målingene. Struve var en astronom og matematiker, og han tok da initiativ til gradmålinger for å måle opp større deler av jorda. Struves meridianbue er et stort vitenskapelig arbeid som ble gjennomført fra 1816 og til ut på 1850-tallet. Det gikk ut på nettopp det å få en bedre bestemmelse av jordens form og størrelse. Når de skulle måle Struves meridianbue, så brukte de en metode som heter triangulering. Og triangulering, det er måling av vinkler i et nettverk av trekanter. Prinsippet er at når man kjenner en side i en trekant og måler vinklene i trekanten, så kan man bestemme de andre sidene i trekanten. Og på den måten så kunne de bygge opp et helt nettverk av trekanter og til slutt bestemme lengden på hele Struves meridianbue. Når de skulle måle vinkler, så brukte de en teodolitt. En teodolitt fungerer på den måten at man sikter inn en kikkert mot det objektet man skal sikte på, så leser man av en vinkel, og så sikter man inn på neste punkt, leser av en ny vinkel, og så måtte alt føres inn i en observasjonsbok. Og så ble det da beregnet etterpå. Det var et omfattende beregningsarbeid før datamaskinenes tid. Grunnlaget for at Struves meridianbue er på verdensarvlisten er fordi at dette er et eksepsjonelt eksempel på samarbeid mellom landegrensen og metoder, felles målenheter, bundet ut i menneskets undring av jordas form og størrelse. Og det var et svært nøyaktig vitenskapelig arbeid med et sluttresultat som kan sammenlignes med dagens målutstyr.